Jeg har aldri vært på ferie, men nå skal jeg reise jorda rundt. Vet jeg hva en ferie er? Nei, men det skal jeg finne ut. Jeg er Magnus Devold, og jeg skal finne verdens beste ferie. Jeg befinner meg nå i Cape Town i Sør-Afrika. Cape Town er som et mekka for mennesker som søker ekstreme sportslige utfordringer. Akkurat som mekka er som et Cape Town for muslimer. I dag har jeg reist til Sør-Afrika, helt sør i Afrika. I Cape Town skal jeg finne ut hva ekstremsportferien har å by på. Snart skal jeg møte Johan, som er ekstremt opptatt av ekstremsport. Men først starter min første ekstremsportferie med en ekstrem reiserute. Cape Town ligger langt fra Norge, men heldigvis finnes det mange reiseruter du kan følge. Du kan starte ruta i enten Tangier eller Cairo. Få en rubin verdt 4000 på slavkisten, men møte på en røver på St. Helena og stå over to kast mens du venter på visum. Eller du kan gjøre som jeg har gjort, slå to seksere, fly rundt hele brettet rett til Cape Town, og se hva slags skjulte skatter som befinner seg i denne byen med en gang. Skal vi se. Det blir røver igjen. Da starter vi i hvert fall ferien med blanke ark. Siden jeg enda ikke har lært noe om ekstreme feriesporter, må jeg starte ferien med å gjøre de ekstremsportene jeg kan. Som denne. Denne. Eller denne, som fører meg rett inn i armene på Johan. Johan, Magnus, hyggelig. Johan tar meg med inn i sin vennegjeng for å lære meg mer om noe som heter longboard. Hva er det som skiller longboardet fra shortboardet? Vanlig skate-deck er mye kortere. Altså longboard er lengre enn shortboardet? Ja, det stemmer. Ja. Hvordan er det man står på longboard? Nei, jeg kan vise deg. Det er ganske lett. Det skulle vært en liten motor på det, så det gikk kom seg i gang. Altså, dette er ekstremsport. Ja, du må nok ha litt mer fart for at du skal regne som ekstrem. For å få enda mer fart, må også bakkene være ekstreme. Ekstremt stupbratte. Ja, bare flytter jeg meg litt, så skal jeg ta deg imot med en gang. Ok. Oh, shit. Jeg tenkte kanskje å se på en gang først, bare for å... Ja. Kan gjøre det, få litt inspirasjon. Ja, se litt hvordan dere gjør det. Dette er ekstremsport! Alle kommer heldigvis velberget ned, og det er tid for å oppsummere. På engelsk. What kind of feeling is it that you get inside your body when you're... It's like the adrenaline you feel when you go down the road. It's an intense rush. What's adrenaline? This intense, like, focus on what you're doing and that intense rush. You're really there in the moment. Kind of feel on top of the world. For å kjenne mer adrenalin, trenger jeg å komme meg on top of the world. Derfor oppsøker jeg nærmeste fjelltopp. Sør-afrikanerne er kanskje født med adrenalin på beina, men vi vet jo alle hva vi nordmenn er født med. Fjellsko. Fjellsko på toppen.
Allerede etter noen få meter kjenner jeg det intense rushet av adrenalin i alle musklene i beina. Nå begynner jeg å kjenne adrenalin i låret. Og når jeg endelig ankommer toppen, har adrenalinet begynt å renne ut gjennom porer i huden. Jeg rekker akkurat å nyte dette innklippsbildet av byen, før jeg må begynne å tenke på nedturen som står foran meg. Nå skal jeg gå ned fjellet, men å gå er bare en av mange måter å komme seg ned et fjell på. For å komme meg ned kan jeg ta heisen. Ta trappene. Padle. Eller ro. Men det vanligste er å ta beina fatt og løpe ned fjellet. Til det trenger du... En hjelm du ikke trenger. En lang sekk. Og en løpevenn. Og så er det bare å løpe av gårde. Run, fast. Det er jo sånn det skal være på ferie. Det var som å være i Google Earth og zoome seg frem og tilbake over byen. Ja. Et av de aller mest ekstreme adrenalinivåene du kan oppleve er øyeblikket rett før du blir spist av en hvithai. I Norge dykker ekstremsportutøvere med brennmaneter og glassmaneter, men i Sør-Afrika så dykker ekstremsportutøvere med hvithai for å se døden i hvithaiøyet. Hvithaien er verdens dødeligste rovdyr og kan lukte en dråpe blod selv om den befinner seg nautiske milevis unna. For å unngå å provosere den er det lurt å kamuflere seg, som en sel. Når selkostymet er på og du er trygt plassert i et bur med store åpninger, kan du nyte synet av denne ekstreme drapsmaskinen. Men haien gjennomskuer raskt utredningsforsøket, og det oppstår et fullstendig kaos. Vi kommer oss fort opp i båten og sjekker om alle har unnsluppet haiens vrede. Team hugs, it's really crazy. I just so glad that we survived. Yeah, absolutely. No, I feel like now there's a kind of a special bond. It was great. Yeah, it's incredible. Jennifer McCohen. Mens vi gleder oss over å være i livet, kan vi bare håpe det samme gjelder for Jennifer McCohen, en av mine beste venner på båten. For en ny respekt for livet. Tilbake på land feirer vi livet. Etter å ha ventet på å komme inn på en bar, møter jeg en mann som forteller meg om en ekstremsport jeg enda ikke har prøvd. Kitesurfing? Kitesurfing. Yeah. What's kitesurfing? Big kite, lots of winds. Is that extreme? It's extreme, extreme. På min ekstremsportferie i Sør-Afrika har jeg lært at du må være ekstrem i alt du gjør. Hvis du skal ned fra et fjell, må du gjøre det ekstremt. Skal du dykke med hai, må du være ekstremt nært. Og skal du løpe på stranden, må du løpe ekstremt sakte.
Nå gjenstår bare det mest ekstremt ekstreme. Kiting. Ekstremsportferie handler jo om å holde adrenalinivået oppe hele tiden. Jeg har akkurat lært meg å kite, og ferien er ikke over før du kommer hjem. Derfor skal jeg nå kite tilbake til Norge. Vi ses i Norge!